Ok, da hvis vi tar på oss hodetelefonene, så... Har alle sammen noe i headsetet? Er det volum på den? Jeg var ikke brukt til headset i headset. Nei. Da er det... Nei, min litt overkalt. Ludvigsen. Hallo, ja. Så Ludvigsen. Tor, teller du? Kan du? Ja. Det var fin den. Når det piper i telefonen som en sjøsyk fiolin, er det noen som ringer til deg. Når jeg dreier på telefonen så det piper i din, er det jeg som ringer til deg. Hallo, hallo, hvordan står det til? Bare bra, hei på deg, Ludvigsen. Hallo, hallo, hvordan står det til? Bare bra, hei på deg, Ludvigsen. For det piper i transirener, og det piper når det er kaldt, og i magen til en lasaron. Og det piper i prøvebildet, ja det piper overalt, og det piper i din telefon. Hallo, hallo, hvordan står det til? Bare bra, hei på deg, Ludvigsen. Hallo, hallo, hvordan står det til? Bare bra, hei på deg, Ludvigsen. Men at telefon er en fin ting å ha, det vet vi selvfølgelig begge. En ting vi kan gjøre, vi tar tak i røret og slenger den rundt som en slegge. Telefoner skal ikke pipe slik som fløyter på land og skip, eller søte små mus i en kro. En dag jeg tok telefonen, for jeg hørte det sa pip, så var det kanarifuglen jeg dro. Hallo, hallo, hvordan står det til? Bare bra, hei på deg, Ludvigsen. Hallo.